Hallo Sogn. Da står jeg her med assistenttrener i Sogndal, Rune Bolseth. Nå har de vært i Spania på treningsleir. Og hvordan vil du oppsummere oppholdet? Nei, jeg synes det var en veldig, veldig bra leir på alle måter. God motstand i kampene, dansk superliga, møtte gode spillere, gode lag, så vi fikk teste oss skikkelig. Og vi har to OK-kamper, synes jeg, selv om vi har kanskje mer å gå på, spesielt i den siste, så er det mye bra som er inne der, både ja, som lag, men også enkelspillere, så ser pigge ut. Så masse positivt å ta med seg derfra, og så er det, ja, det var en god leir i forhold til gode treninger, gode fasiliteter, både hotellet og bane, og ingenting å klage på. Så absolutt, veldig bra. Hvordan er det å få møte lag fra andre liga og andre land? Nei, det er veldig kjekt. Jeg vet, mange lag på Marbella nå, så klager litt over at en ikke får møtt disse type lager. Så, men der vi har vært, så har det vært masse utlandske lag, danske, svenske. Så det å få møtt litt annen kultur, litt annen måte å tenke og spille på enn mange av de norske lagene, det fikk vi. Det fikk vi testet oss på, og så var det ikke minst god kvalitet da, i møtte nummer 4 i Danmark, og nummer 8 i Danmark er det vel, så absolutt gode lag vi fikk bryne oss på. Hva ser dere for gruppa å være samlet slik over flere dager? Nei, jeg tror det er viktig både, ja, både for spillerne og trenerteamet, og det å være tett på hverandre ganske lenge. Gir noe med altså samhold i gruppa, vi er mye i lag, både på og utenfor bana, vi får ha individuelle møter med spillerne, vi trener teamet, og ja, det å være tett på hverandre over en såpass lang periode, det har vi sett før og er veldig nyttig i forhold til å bygge noe som, ja, som skal bli bra utover sesongen. Nå spiller Diori som sagt mot danske Aalborg og Silkeborg. Og så du at det er noe av det som vi måtte jobbe med på trening i disse kampene? Ja, helt klart. Vi har jobbet mye med offensiv struktur og hvordan vi ønsker å spille. Og det ser vi igjen. Og så klart det er det, vi møter gode lag, så vi skulle jo gjerne ønske at vi hadde hatt ballen mer i, ja, spesielt den siste kampen, så da handler det vel mest om måten å forsvare oss på, og det har vi også jobbet mye med. Og jeg synes vi slapp inn en del mål, men det er ikke sant at det er veldig mange sjanser imot oss. Det var to lag som var effektive på oss i de to kampene, så nei, jeg synes jeg synes det var positivt på veldig mange måter. Og så har Kristoffer Hoven, han var jo på et lån i Skeid i fjor, og nå går han på permanent basis til Oslo-klubben. Hva er grunnen til det? Nei, det er, ja, Kristoffer hadde utover høsten mindre spilletid hos oss. Han gikk på lån, gjorde det bra i Skeid. Skeid var veldig fornøyd med han. De ville fortsette det samarbeidet, og så ser vi vel her med oss nå at han var et lite stykke bak i køen, så da ble det, ja, jeg tror det var bra for begge parter, sånn sett, at Kristoffer, at han fortsetter i Skeid. Nå på lørdag, da er det Color Line Stadion og Ålesund. Hvordan er status for den kampen? Nei, status er ganske bra. Noen spillere som har litt smårusk, men vi skal opp der med et slagkraftig lag. Og så gleder vi oss til å møte Marius og resten av Ålesund. Hvordan ser du for å teste seg mot eliteseriemotstand? Nei, det blir bra. Det, sant, nå har vi møtt Florø, og fra nivået
eller to nivåer under. Vi har med Tødd fra samme nivå, to danske, så det får teste seg mot litt seriemotstand nå, tror jeg vi er bra. Et fysisk sterkt Ålesund som ja, vil være litt annen motstander å bryne seg på enn de to danske lagene vi har møtt, og litt annen måte å spille på, så ja, vi får vi skal få en god test på lørdag mot et godt lag. Hva er det en trener ser etter i treningskamper? Nei, vi jobber jo med det vi jobber med på trening og ønsker å se det igjen i kamp. Det er jo egentlig det handler om å få konkurrert mot Ålesund, da, som vi vet hadde Ålesund vært i Obos-ligaen, så hadde det garantert vært i toppen. Så nå får vi, og så er det hakk over det. Så vi får teste oss, så det vil være en god pekepinn på om det vi jobber med, hvordan det står seg i kampsituasjonen. Men da håper vi på en fin kamp og en fin opplevelse i Ålesund på lørdag. Det håper vi på.